Det noe som skjer med deg når du går inn i skogen. Ikke gradvis, ikke etter timer, men nesten umiddelbart. Skuldrene synker, pusten blir dypere. Tankestrømmen som aldri stopper, møtene, meldingene, bekymringene, gjørelistene, begynner å dempe seg, som om noen skrur ned volumet på et steende apparat du hadde glemt var på. Du begynner å legge merke til ting, lyset gjennom løvverket, lukten av jord og mose, lyden av vinden i tretoppene, og i et øyeblikk som vanskelig å beskrive, men som enhver nordmann kjenner igjen, kjenner du deg mer som deg selv enn du har gjort på lenge. Dette ikke tilfeldighet. Dette ikke bare avkobling. Dette filosofi, urgammel, dyp, livsforandrende filosofi, som det norske folk har praktisert i generasjoner uten nødvendigvis å kalle det det. Vi kaller det friluftsliv, og det på tide at vi forstår hva det egentlig Friluftsliv et norsk ord som ikke har noen presis oversettelse til andre språk. Open air life, på engelsk for svakt. Naturliv for generelt. Friluftsliv bærer i seg noe mer, en hel filosofi, en måte å forholde seg til verden på, en erkjennelse av at mennesket ikke bare et sosialt og kognitivt vesen, men et naturvesen. Vi hører hjemme ute. Vi laget av det samme materialet som fjellene og fjordene og skogene. Og når vi fjerner oss fra naturen og lever utelukkende i menneskeskapte omgivelser, kontorer, leiligheter, kjøpesentre, skjermer, mister vi noe essensielt. Noe som ikke kan erstattes av teknologi, velferd eller materiell komfort. Den norske friluftstradisjonen har dype røtter. Henrik Ibsen vandret i fjellet. Fridtjof Nansen drog ut i polisen ikke bare for vitenskapens skyld, men fordi han trodde at naturen hadde noe å lære ham som ingen bok kunne gi. Den norske friluftslovens far, Arne Næss, professor i filosofi ved Universitetet i Oslo, bygger hele sitt filosofiske system, det han kalte dypøkologi, på erkjennelsen av at mennesket og naturen ikke to separate størrelser. Næss levde det han lærte. Han hadde sin hytte Tvergastein høyt oppe i Hallingskarvet, der han tilbrakte måneder av gangen alene med tankene og fjellene, og derfra kom noen av det 20. århundres viktigste filosofiske ideer om forholdet mellom mennesket og naturen. Men vi trenger ikke være filosofiprofessorer for å forstå hva Næss visste. Vi trenger bare å gå ut. For kroppen vet det allerede. Forskningen bekrefter det gang på gang. Tid i naturen reduserer kortisolnivåer, stresshormoner, med målbare og signifikante mengder. Det senker blodtrykket. Det forbedrer konsentrasjonen. Det aktiverer det parasympatiske nervesystemet, kroppens, vil og for deg, modus, som i det moderne livet alt for sjelden får komme til orde. Men dette bare den biologiske siden av saken. Det filosofiske dypere og viktigere. Arne Næss skjelnet mellom to nivåer av miljøengasjement. Det første kalte han grunnøkologi, den pragmatiske, politiske tilnærmingen som handler om å bevare naturen fordi den nyttig for oss, fordi vi trenger rent vann og ren luft og biologisk mangfold for å overleve. Dette viktig, men Næss mente det ikke var nok. Det andre nivået kalte han dypøkologi. En mer radikal erkjennelse av at naturen har egenverdi uavhengig av dens nytte for mennesket. At et fjell, en elv, en fugl ikke bare ressurser, de verdifulle i seg selv, som del av et stort, sammenhengende livssystem som vi mennesker en del av, ikke hersker over. Dette ikke bare en miljøpolitisk posisjon, det en livsfilosofi. Og den har svært konkrete konsekvenser for hvordan du lever hverdagen din. Hvis du virkelig internaliserer Næss perspektiv, hvis du virkelig kjenner at du en del av naturen, ikke atskilt fra den, forandrer det måten du ser på ting. Neste gang du på tur og ser et tre, ser det ikke bare et tre. Du ser et levende vesen som har stått der i kanskje 200 år, som har overlevd stormer og tørke og kulde, som hjem for hundrevis av insekter, fugler og sopp, som del av et nettverk av røtter og mykorrhiza som strekker seg under bakken og forbinder det med nabotærne. Du ser deg selv i det, og den erkjennelsen,
Den filosofiske erkjennelsen av sammenheng og tilhørighet er en av de mest helende opplevelsene et menneske kan ha. La oss snakke om praksis. For filosofi uten praksis er bare ord. Friluftsliv som filosofi handler ikke om å lese bøker om naturen. Det handler om å gå ut i den. Men det handler også om å gå ut med bevissthet, med intensjon, med et filosofisk blikk. Og her er det vi nordmenn har noe å lære. Ikke av utenlandske guruer eller nye trender, men av vår egen tradisjon. Den første praksisen er det vi kan kalle langsom vandring, ikke intervalløping i Oslomarka med pulsmåler og treningsapp. Ikke topptur med fokus på høydemeter og tid, men langsom, formålsløs vandring der målet ikke er toppen, ikke kaloriene, ikke Strava-segmentet, men selve vandringen. Den japanske tradisjonen kaller dette Shinrin-yoku, skogsbading. Men nordmenn har gjort det lenge før japanerne ga det et navn. Det å gå sakte nok til å legge merke til hva som er rundt deg. Å stoppe og se på en mør som bærer noe 10 ganger sin egen kroppsvekt. Å sette seg ned ved en bekk og bare lytte til lyden av vannet i 5 minutter uten å sjekke telefonen. Dette er ikke sløsing med tid. Dette er filosofisk praksis av høyeste orden. Den andre praksisen er det nestkalte selvrealisering i naturen, og her er det viktig å forstå at han ikke mente selvrealisering i den moderne, individualistiske forstand. Han mente noe nesten motsatt, en utvidelse av selve til å omfatte mer enn bare individet. Når du sitter på toppen av Geistatoppen og ser utover Telemark i alle retninger, og du kjenner en dyp følelse av tilhørighet og sammenheng, det er ikke bare en behagelig følelse. Det er en filosofisk erkjennelse. Du kjenner at du er del av noe større enn deg selv. At grensene mellom meg og naturen er mindre absolutte enn du vanligvis tenker. Og den erkjennelsen er frigjørende på en måte som ingen meditasjonsapp kan matche. Prøv dette neste gang du er ute i naturen. Finn et sted der du kan sitte i ro i minst 20 minutter. Ikke med musikk, ikke med podcast, bare deg og omgivelsene. De første minuttene vil tankene vandre til hverdagslige ting. La dem vandre. Ikke forsøk å stoppe tankene, bare la dem passere som skyer. Gradvis vil du oppdage at oppmerksomheten begynner å skifte. At du begynner å legge merke til det som er rundt deg med en skarphet og nærhet du sjelden opplever i hverdagen. Det er dette Ness mente med å la naturen tale til deg. Ikke mystisk, ikke esoterisk, bare den enkle, dype erfaringen av å være fullt til stede et sted som ikke er menneskeskapt. Den tredje praksisen handler om det filosofene kaller kontemplasjon, den stille, fordypede refleksjonen over de store spørsmålene. Det er ikke tilfeldig at mange av historiens største tenkere søkte naturen når de ville tenke klart. Rousseau vandret i fjellet og langs innsjøene i Sveits. Thoreau levde i skogen ved Walden Pond i 2 år og 2 måneder. Ibsen tok sine lange fjellvandringer. Nansen tilbrakte måneder i den arktiske stillheten. Det er noe med naturens skala, det enorme og det tidløse, som setter våre egne bekymringer i perspektiv og åpner sine for dypere tanker. I det moderne norske livet er vi vant til å tenke i korte perspektiver, kvartalsresultater, neste ferie, neste helg. Naturen tenker i et helt annet tidsperspektiv. Fjellet du ser på har stått der i millioner av år. Treet du lener ryggen mot begynte å vokse før din bestefar ble født. Elven du hører på har rent i den samme dalen siden siste istid. Når du lar disse perspektivene synke inn, virkelig synke inn, skjer det noe med måten du ser på dine egne problemer. De fleste av dem krymper til en mer passende størrelse. Og de tingene som virkelig er viktige, kjærlighet, tilhørighet, mening, helse, trer tidligere frem. Friluftsliv som filosofi handler også om fellesskap. Den norske hyttetradisjonen er i bunn og grunn en filosofisk institusjon, et kollektivt vedtak om at det finnes noe viktigere enn effektivitet og produktivitet,
At familien trenger å samles i enkle omgivelser uten hverdagslivets distraksjoner. At barn trenger å vokse opp med naturopplevelser som en grunnleggende del av sin identitet. Når du er på hytte uten TV, uten nett, med enkle fasiliteter og naturen rett utenfor døren, du er ikke fattigere. Du er rikere. Du er nærmere det essensielle, og det er en filosofisk posisjon, ikke bare en fritidspreferanse. Allemannsretten, den lovfestede retten alle nordmenn har til å ferdes fritt i naturen, er en av de mest radikalt demokratiske og filosofisk dype lovene som noe land har vedtatt. Den sier noe fundamentalt om det norske synet på naturen, at den tilhører alle, ikke noen. At adgang til naturen er en rettighet, ikke et privilegium. At de rike ikke kan kjøpe seg eksklusiv tilgang til de vakre stedene. I en verden der stadig mer av naturen privatiseres og kommersialiseres, er allemannsretten en filosofisk og politisk motstand mot synet på naturen som eiendom og ressurs. Den er et konkret uttrykk for dyp økologi, en lovfestet erkjennelse av at naturen har vei ut over det menneskelige eierskapet. Men la oss også være ærlige, mange nordmenn, særlig de som lever i byene, har mistet sin naturlige tilknytning til friluftsliv. Vi har latt det bli noe vi gjør av og til, en helgeaktivitet, en ferie, fremfor den daglige praksisen det en gang var. Og vi betaler prisen for det i form av økt stress, økt isolasjon, økt følelse av meningsløshet. Løsningen er ikke komplisert, men den krever en bevisst prioritering. Det holder med 20 minutter i en park, en skogsti, langs en elv, bare nok til å bryte den menneskeskapte boblen og minne kroppen og sjelen på at du er et naturvesen. Naturen er ikke en scene vi betrakter, den er ikke et rekreasjonsareal, den er ikke en ressurs vi forvalter, den er hjemmet vårt, i den dypeste, mest filosofiske forstand av ordet. Og når vi glemmer det, glemmer vi noe grunnleggende om hvem vi er. Friluftsliv er ikke en norsk hobby, det er en norsk filosofi. Det er svaret vårt på de store spørsmålene om mening, tilhørighet og hva det vil si å leve et godt liv. Og det er et svar vi har å tilby resten av verden, et svar som aldri har vært mer nødvendig enn nå. Arne Næss sa en gang at den dypeste gleden vi kan oppleve er gleden ved å identifisere oss med noe større enn oss selv. Ikke å miste oss selv, men å utvide oss selv, til å omfatte skogen, fjorden, fjellet, livet i alle dets former. Det er ikke en mystisk idé. Det er noe du kan kjenne på kroppen neste gang du går ut av døren og inn i naturen med åpne sanser og et stille sinn. Du trenger ikke være filosof for å erfare det. Du trenger bare å gå ut. Trykk på kortet oppe til høyre nå og se neste video, der vi utforsker en annen norsk filosof og de ideene som kan forandre måten du ser på livet ditt. Og hvis du ennå ikke har abonnert på kanalen, gjør det nå. Her lager vi filosofi for vanlige mennesker, på norsk, hver uke, for deg som vil leve dypere og tenke klarere. Vi ses i neste video.